I Brølende lam profetskole så har vi teamturer. Vi har også det for menighetens medlemmer. Vi har hatt stort sett i år turer som har gått til det arbeidet vi har hatt i regionene som Østfold, Skien og Vestfold. Og det er så oppmuntrende å se at uten at vi behøver å på en måte mase på elevene, menighetens medlemmer, så har vi 10-20 stykker som vi bærer med hver gang vi er ute og reiser. Det synes vi er så inspirerende. Og vite også det at når vi da har møter, så søker ikke folk bare forbønn av meg som da forkynner, men det er like store køer i hvert enkelt en av de forbønnsteamene som består av 3 og 3 personer. Og det opplever jeg er faktisk så vidunderlig å se. Det er en vakker ting. Å se at det går ikke på den ene som jeg har sett ofte at man vil ha forbønn av forkynneren, men når det gjelder de som ikke kanskje forkynner, så er det ikke så viktig. Vet du hva? På Brølende lam så er det ikke sånn. Her er det like stor kø på hvert enkelt team, og det er så fantastisk at alle hører fra himmelen. Alle har virkelig noe ifra Gud, og vi ser mirakler, vi ser helbredelser, og vi ser oppmuntrede hjerter. Vi har også visjon for Europa. Vi hadde en reise til Ungarn for noen år siden, og forkynte der i noen sigøynermenigheter i en fjellandsby. Noen andre steder var vi også. Og jeg har følt virkelig sterkt i år, for når vi var der nede så plantet ikke vi en teltplugg der nede. Og Herren talte til meg her under den nordiske samlingen. Vi har en i menigheten som er fra Ungarn, Eleonora, og hun sa at du vet hva, vi plantet ikke i hjertet av Europa som Ungarn er hjertet av Europa, sånn geografisk. Og det er der er det dører opp ut og dører inn for mange av våre strategiske nasjoner. Og jeg følte virkelig sterkt at vi skulle plante en staur i da hovedstaden Budapest, som ikke vi gjorde sist. Og det var egentlig grunnen til at vi ville igjen til Ungarn for å profetere over Europa for det apostoliske profetiske. Men vi har opplevd en veldig herlig oppdatering og oppgradering ved at vi skal ha en profetisk konferanse i Budapest. Og så skal vi også til den nest største byen i Ungarn som heter Debrecen, og der skal vi ha møter i 2 forskjellige sigøynermenigheter. Den ene så skal vi ha et sånt parkmøte hvor det serveres suppe og forskjellige ting til de som kommer. Og så skal vi ha et sterkt profetisk møte der nede. Så vi gleder oss til akkurat den reisen. Vi har Norden på vårt hjerte. Jeg profeterte her i november i fjor at nå er det Sveriges tur. Jeg hadde noen møter der i 2004-2005, men det var ikke noe som ble noe mer ut av det. Det var jo for så vidt ganske tidlig i min tjeneste også, sånn sett, i Brølende lam. Men jeg har profetert at nå er det Sveriges tur, og jeg er veldig glad for at vi nå skal ha en strategisk samling i Skövde med nøkkelpersoner, og jeg tror at Sverige skal reises der hvor de er brekt rygg, så skal de reises opp på nytt. Og jeg tror at det skal bli en vidunderlig kobling mellom de nordiske nasjoner. Og jeg tror at vi kan få være med på noe av det. En liten del av det. Jeg snakker ikke om at det er vi, men jeg snakker om at vi har en liten del som vi skal få være med og bringe, og kanskje koble til mye av det som Gud gjør i Sverige. Og i slutten av da august så skal vi da ha en samling i Skövde. Vi skal til Danmark i slutten av oktober og ha en nasjonal apostolisk profetisk konferanse. Päivi Heikkilä fra Finland og meg kommer til å være de som underviser der, forkynner der og tjenestegjør, sammen med noen apostler og profeter fra Danmark også. Så det gleder vi oss til. Og jeg har også opplevd og fått flere andre forespørsler fra Danmark og andre ting som vi allerede jobber med
allerede i Danmark, på Fyn og Svendborg. Så det er noe som jeg tror Gud gjør. Jeg profeterer at også, eller jeg har på en måte gjort det her i sommer, profetert om at Færøene kommer. Færøene kommer. Vi elsker Færøene. Det er mange som har hatt kontakt med meg fra Færøene, både gjennom Facebook, men også gjennom telefonisk over år som har gått. Og jeg kjenner at der er det et folk som vil ta imot det profetiske. Det var en kvinne der som tok kontakt med meg for ikke lang tid tilbake, som driver noen radioprogrammer der borte, og hun sendte profetien for 2016 på radioen der borte, og hun fortalte at det var flere som hadde kommet tilbake til Gud og blitt fornyet og faktisk blitt frelst også gjennom den profetien. Og vi ser at det er stor aktivitet på YouTube fra Færøene, som ser våre videoer der. Og vi tror at vi skal til Færøene og ha noen apostolisk-profetiske møter der borte, og at også de fra Færøene skal komme hit til Flesseberg gård. Vi tror på at Island skal komme også, men alt i sin tid. Så vi ber for Finland, vi ber for Island, vi ber for Færøene, og så er vi selvfølgelig de som løfter opp det som allerede vi står i når det gjelder Danmark, og som vi skal nå inn i Sverige. Vi tror også at Estland, Litauen og Latvia på en måte hører til det nordiske på en eller annen måte. Sånn åndelig sett så føler jeg det, at de på en måte hverken hører til øst eller hører til vest, men de hører mer til det nordiske. Så vi føler sannelig at vi skal få se også disse nasjoner være koblet med Norden i noe spesielt. Så vi tror på at dette er en tid for Norden, og per i dag har ikke vi noen møtekampanjer eller sånt i de landene, men jeg tror sannelig at det kommer etter hvert som tiden går. Så Gud velsigne deg, og så kanskje vi hører fra deg som kommer ifra noen av disse nasjonene, da Færøene, eller Island, eller Finland, tillegg til det arbeidet vi allerede har i Sverige, Danmark og Norge. Gud velsigne deg. På Utrustningssenteret 24/7 finner du oversikt over våre møter, profetiske konferanser og seminarer. Du finner også linker til aktuelle videoer som vi har lagt ut på YouTube. Vi forsøker også å bygge opp en webressurs med profetiske og aktuelle artikler, samt linker inn til våre konferanser og møter som vi holder. Besøk oss på www.utrustningssenteret247.no.